Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til Hello Neighbor 2. Jeg tenkte før vi begynner med det greiene her sånn i dag, så vil jeg bare ta en titt på det greiene her sånn. Se der, det er liksom, det viser at det, i underkant av 20% av alle som ser på videoene mine abonnerer på kanalen. Bare sånn lite tips, vet jeg liksom, hvis du ikke har abonnert enda, så, og du har lyst til å gjøre det, så kan du bare trykke på det. Det er sånn liten knapp nede under videoen der, sånn, tror jeg, er det ikke? Jeg tror den er nede der et sted. Men uansett, du finner sikkert den, vet du. Det er bare så trykke på den hvis du har lyst til det. Hvis ikke du har lyst, så bare oversendt og ikke la den plage deg. Anyways, det var det. Nå skal vi prøve å redde Jakobsen som sitter oppi der. Det har vi nå prøvd på en del ganger, men jeg tror at vi har en god sjanse i dag. Jeg fikk et tips på den forrige videoen, angående det samlebåndet som er oppe ved ommen der. Jeg må jo selvfølgelig snu retningen på det, sånn at det ikke forer ommen med søppel, fordi det er jo det som gjør at ommen fortsatt brenner. Og jeg har jo drevet å henge meg opp i disse gass, hva heter det, tankene bak ommen. Jeg tenkte at det er sånn jeg må stenge, altså. Men tydeligvis så er det jo ikke det da. Men først og fremst, hva trenger vi? Jeg tenker, vi har jo et tev, og vi har en sånn en. Hva annet har vi? Vi har, vi har massevis av sånne her, og jeg tror vel kanskje ikke vi trenger alle dem, eller? Så da tror jeg vi bare lar dem stå der sånn. Jeg vet ikke om vi trenger noe flere. Vi kan ta med en da, som for sikkerhets skyld. Brannslokkingsapparatet må vi jo selvfølgelig ha med. Tau. Jeg tipper vi må prøve oss å få klatret opp dit, og da må vi ha tau. Dette her. Det der er der. Der også fikk jeg en kommentar på at det ligger sånne rundt omkring som jeg skal bruke til noe, men jeg vet ikke helt hva jeg skal bruke dem til enda, så jeg lar den ligge der. Sånn at vi ikke mister den, ikke sant? Fordi hvis vi mister den... det blir bare tøys. Ok, da skal vi se. Klarer vi nå å finne ut av... Dette greia, der ligger det, der er noen kråker, noe et eller annet jeg har mistet der. En tom, sånn bensinkanne, holdt jeg på å si. Vet du hva, jeg tror vi, hei. Jeg er ikke her. Gå vekk med deg. Han gikk vekk, ja. Sånn, ja, kan ikke du bare gå den veien der, og så... Så går jeg inn til deg, liksom. Liksom, hadde ikke det vært noe, liksom. Så gjør vi, skal vi se. Nå skal jeg prøve å huske på. Kaster vi den på, nei vel. Da tar vi den da. Og så kaster vi. Det skal ikke være så lett det her, skjønner du. Og så kaster vi den på den, nei vel. Da prøver vi igjen. Kaster vi den bort dit. Sånn, da går den andre veien. Og da kan vi begynne å slokke, vet du. Slokke. Slokke. Ta det med ro, jeg er brandmann som jeg har sagt mange ganger før. Kom igjen. Blir det noe greie på det greiene her da? Blir det noe greie på? Kom igjen da, slokk. Nå tror jeg den er slokka, kan vi ta. Da fikk vi nøkkel, og da tror jeg han kom. Oh shit. Han vet, he knows I have the key. Han vet at det er nøkkelen, vi må løpe. Hvor skal vi løpe igjen? Trenger jeg løpe noe nå? Ikke kasting på meg, ikke kasting på meg. Jeg løper inn i bilen min. Hvor er bilen min? Der. Ja da, er du sinna nå? Er du sinna? Han ble sinna. Ja, forbanner du mitt navn og sånne ting, sånne greiene her da, eller? Er det det som er greia? Jeg mistet ikke nøkkelen da jeg hoppet ned, eller? Neida, kanskje vi skal legge den her. Tror vi legger den der, ja. Så kommer ikke han og tar den. Nei, det er lurt å unngå. Ja, han får være så sur han bare vil. Jeg skal opp der og redde Jakobsen. Vent litt, det er planker der også. Jeg må ha kubeinet. Det sa jeg vel forrige gang, jeg prøvde å lete etter et kubein, men jeg fant jo ikke noe kubein. Han sitter i stolen foran huset der nå, fordi han skal passe på. Han skal passe på at ikke jeg kommer dit. Alright, hva skal vi gjøre da? Er det kanskje det den der godterigreiene er til? At jeg skal prøve å lokke han vekk derfra? Hvem vet? Jeg vet ikke. Men hvis jeg løper litt rundt her, så pleier han å komme etter meg. Så det kan jo hende han gjør det nå også, og da kan jo jeg kanskje snike meg rundt. Og gjøre... Ja, der kommer han, vet du. Der kommer han. Men det var det kubeinet. Hvor kan det være? Jeg må ha et kubein for å løsne de plankene som er der oppe. Men hvor er kubeinet? Du, har du et kubein? Nei, vel. Jeg synes liksom at jeg har lett på de aller fleste stedene her sånn nå. Altså, jeg klarer ikke... Vent litt, der inne har jeg ikke vært. Er det noe der inne, tro? Sikkert ikke. Det er vel bare sånn der... Nei, der var det ikke noe spennende her. Hvis jeg hadde vært et kubein, hvor hadde jeg vært da? Nei, men for helvete da.
Han tok brannslukningsapparatet mitt. Hvordan våger du å gjøre det når jeg står og så prøver å være morsom? Lille dritt, kan jeg få den tilbake? Åja. Ok, jeg kan slåss. Hallo, du, gi deg nå da. Åja, ok, jeg fikk i hvert fall tilbake brannslukningsapparatet. Nei, det var ikke brannslukningsapparatet, men hvis jeg gjør sånn her. Ok. Ok, der, nå er det mitt. Jo! Ok, jeg måtte utnytte noen svakheter i spillet for å få det tilbake, men... Ja, ok. Da har vi fått tilbake, vi mistet vel egentlig bare en sånn, gjorde vi ikke det? Jo, og jeg har tre til. Greit, men da må vi finne ut hvordan skal vi klare å komme oss... Og så skal vi komme oss opp dit nå. Uten at han klikker i vinkel. I don't know. Og ikke minst, hvor er kubein? Jeg må ha kubein. Kubein er det jeg må ha. Det må jo være, det er sikkert inne hos han et eller annet sted, vet du. Hva med om vi går opp på taket for eksempel, og så ser vi, er det noe kubein her? Jeg tror han vet at jeg er her. Går han aldri inn lenger, han, eller? Han liksom slutter å gå inn nå fordi at jeg er ute. Hva hvis jeg går inn her nå da? Kommer han inn her nå bare fordi jeg er her? Eller kommer han til å tro at jeg fortsatt er ute, og derfor sitter han ute og passer på? Jeg får bare høre etter. Det høres ut som han er ute nå, hva faen. Men skal vi se. Hva var koden her igjen? Var det 3469, var det ikke det? Han hører vel hvis jeg begynner å sove med den. Jep, det var 3469, ja. Er det et kubein her inne da, tro? Det hadde vært veldig koselig. Oi, nå vet den plutselig at det er her, sånn magisk. Det er jo fint. Og så ut, og så ut. Ok. Da vet han bare sånn, han klarer å se noen vegger. Confirmed, det er greit. Men samtidig så er det ikke greit, fordi at jeg liker ikke at folk ser noen vegger og ser hva jeg driver med. Ja, du ja. Jeg snakker om deg. Ok, jeg snakker om deg. Så du kan stå der du med den der trafikkjegla di og se teit ut. Det du kan best si. Sett deg i stolen, ja. Gjør det. Men altså, det her er jo bare irriterende. Altså, jeg må ha en vesentlig del for å kunne åpne døra der og redde Jakobsen. Men den delen finnes jo tydeligvis ikke. Vent litt, hva var det jeg sa forrige gang jeg skulle gjøre for noe? Jeg skulle opp dit, skulle jeg ikke det? Eller noe sånt, eller opp der? Det finner vi ut da. Ja, det var vel her, fordi der er det sånn rede oppå. Du, hei. Hva er det med deg? Er det... Who hurt you? Hvem er det som har gjort noe gærlig mot deg? Ok, det er sikkert meg da, men... Jeg har sikkert gjort noe gærlig, tydeligvis. Men hva hvis jeg prøver å komme opp her, for eksempel? Sånn, ja. Fordi det er noe med det der reiret oppå der, sånn. Som er litt sånn interessant. Litt interessant. Jeg regner med at det ikke er noe inne her, eller? Det ser veldig, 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 veldig tomt ut. Så det er nok det. Men. Der oppe. Reir, fyr. Og skal han begynne å jetpacke seg opp her, han da? Ok, ja, men det forteller meg i hvert fall at det er noe her. Noe av interesse, så da gjør vi sånn. Opp på taket med seg. Og så kommer han etter. Og så går vi opp hit. Her er det jo planker og hele pakka, vet du. Her oppe er det noe. Her oppe er det noe. Det er jeg helt brennsikker på. Helt brennsikker på. Vet ikke hvorfor jeg gjenta meg selv hele tiden. Men det får være greit. Det får være greit. Det ligger det noe oppi der, eller er det bare jeg som ser feil? Nei, ikke fall ned. Da blir jeg lei meg i øyet mitt. Sånn, ja. Vi prøver en gang til. Litt, skal vi se, her har vi et kamera. Hva skal vi med det? Ta bilder, kanskje? Så jeg kan bruke det kameraet her til å ta bilder med, tydeligvis. I hvert fall til å... Jeg vet ikke hvordan jeg tar bilder, men jeg vet i hvert fall hvordan jeg...
Åh, jeg kan zoome også, ja. Gøy. Det er hva er det? Er det noe jeg trenger, tror du? Vi får gå bort og se. Åh, ja, sånt er det bildet, da. Jeg trodde jeg måtte holde den inn i. Det er jo flere ting oppe i luftet som driver og henger og slenger rundt omkring, så det kan jo være at vi skal opp dit, for eksempel. Jeg vet ikke, altså jeg er villig til å prøve hva som helst. Jeg har lyst til å få tak i kubein. Må ha kubein. Kubein er det jeg må ha. Hvis jeg skal få tak i kubein. Ja, da må jeg finne det. Og da, for å finne det, så må jeg lete. For å lete, så må jeg løpe. Løp, let, finn. Det er en finn. Åja, du skal liksom opp hit, du, nå. Kan du bare drite i? Kan du bare drite i? Det kan... Du bare... Fader, eller du skummer overalt. Gi det. Er det lov å si? Ja da. Han dusten og følger etter meg uansett hvor jeg er nå. Hvor er du nå? Der. Vent litt. Er det sånn at hvis jeg holder noe annet enn... Eller hvis jeg ikke holder noe i det hele tatt, mister jeg noe... Hva er det du driver med egentlig? Har du klikket for deg, eller? Er du helt... Var det dit du skulle... Du har... Ja, men... Unnskyld meg, har knappen hengt seg opp, eller? Er det sånn at du ikke... Har du satt deg fast? Sitter du fast der, eller? Ja, ja. Det er det som er morsomt med sånne uferdige alfaspill, fordi det er så mye bugs og drit der, at det er helt... Jeg tror jeg knur knappen hans. Jeg knur trappen hans har hengt seg opp. Hva faen? Kan du... Jeg kan bare drite i å ta... Helvete, eller kan du holde... Hvorfor skal du dra meg vekk herfra egentlig? Dette er ikke ditt sted engang. Slepp meg for helvete. Ok, den der knappen hans har hengt seg opp. Hvor er det du skal ta med meg nå? Hvor er det du skal hen? Hvor skal vi? Hvor skal vi nå? Kan du slippe meg? Skal du dra meg til din eiendom sånn at du kan kaste meg ut? Er det det du prøver på? Hæ? Er det det du gjør? Det er det han gjør. Han gjør det, vet du. Du, kan du gi... Slutt. Slutt. Jeg prøver... Nå var du flink, du. Kanskje du skal bare tenke på hvor du peker den der forbanna greia til. Ok, det er litt morsomt da at den ikke klarer å skru ned. Men sånn er nå det. Du kan ikke ta meg. Jeg er ikke på eiendommen din engang. Det er langt oppi rassølet med det spisse nebbet ditt, sånn at du kanskje får en skade. Nei. Du, gi deg. Ja, sprut deg selv i tryn. Det er ikke lov å si. I will shut up, and then I will go get the fire extinguisher. Da skal vel det brannslokkingsapparatet mitt ligge der nede et sted. Jo da, det ligger vel der. Det er kamera. Ok, så der har vi brannslokkingsapparat og kamera. Da er vi back in business. Og da må vi bare finne ut hva mer vi skal gjøre for noe. Jeg lurer på, driver han og sprayer med det der brannslokkingsapparatet sitt enda, eller? Ja, det ser ut. Ja, han gjør det. Det flyr skum til alle hever og kanter her, sånn. Ja da, det der er ikke bra, vet du. Ja, det ser jo unektelig idiotisk ut, men det gir å tilføre spillet en viss skjerm, ble det nå. Jeg ser vekk i 2 sekunder, vet du, så er den borte. Ikke 2 sekunder, ja. Ja. Altså... Det gjorde han det igjen. Han tok ikke brannslokkingsapparatet mitt overfor. Vet du hva? Kom hit, så skal jeg slokke deg, den lille dritt. Skal vi ha brannslokkingsfight? Hæ? Er det det du prøver på? Hvor er kameraet mitt? Ok, der tok han kameraet mitt. Jeg legger frem meg den, jeg. Så slipper jeg å miste det. Så nå går jeg ut her uten en dritt. Åja. Så tar vi den. Nå skal jeg faen i meg. Gi meg kameraet mitt. Hvorfor faller ikke du når jeg kaster ting på deg? Hæ? Ja. Ok.
Jeg er liksom revet i to her akkurat nå, for en del av meg har veldig lyst til å bli ferdig med det spillet her, sånn. Jeg har lyst til å se hva som skjer. En annen del av meg har virkelig ikke lyst til å spille det helt tatt, fordi det er så sinnssykt uferdig, og det er liksom, det er bare frustrerende når sånne ting som det der skjer. Men dusten der burde jo i hvert fall gi opp snart, for den der... Det er noe alvorlig gærlig med det der apparatet hans. Ja, men får jeg ikke lov til å være her heller? Hvor stor er det... Hvor stor er egentlig den grensa? Innen, altså, hvor er det jeg kan ikke få lov til å gå bort til sofaen her? Nei, og sofaen er tydeligvis hans, den er utenfor gjæren og greier. Men den er min! Den er min, for jeg har lagt beslag på den. Den finneren er vinneren og bla bla bla. Ikke sant? For det er sånn det fungerer her i verden. Ja. Drit å dra da, så skal jeg bare løpe rundt her for å være en idiot. Jeg skulle jo egentlig finne sånn der brand... Nei, ikke brandslukningsapparat, det har jeg jo, men jeg skulle jo egentlig finne sånn kubein, nei, men det klarer jeg jo ikke å finne så lenge spillet ikke vil at jeg skal finne det, fordi at uansett hvor jeg går, så kommer den der idioten og døtter til meg og tar tingene mine. Da får jeg ikke gjort noen ting da, jo. Jeg får ikke fullført det spillet her, jeg, vet du. Så lenge han idiot. Det er så jævla dumt, den der forbannet skummet som driver og flyr hit og dit, men... Ja, ja. Ok, så han skal jo da tydeligvis bare sitte i stolen der nå og være lat og skumme ned hele forbannet hagen sin. Greit for meg. Men vet du hva, da skal vi dra ut på oppdagelsesferd igjen, tenker jeg. Men er det noen steder vi ikke... Noen steder? Er det noen steder vi ikke har oppdaget nå da? Der oppe. Det må jo gå an å komme seg opp dit. Men da må vi først... Aha. I see. Da må vi opp dit først, selvfølgelig. I am smart. Jeg er veldig smart av og til når jeg vil. Det er ikke alltid jeg vil, og det er da jeg ikke får det til, holdt jeg på å si. Men de gangene jeg får det til, de gangene jeg vil, så kommer han idioten nå igjen. Are you kidding me? Ja, selvfølgelig gjør han det. Hvorfor skulle han ikke gjøre det, liksom? Han lever jo for å... Wow. Nå sier man at det ikke... Ah, vent, nei! Åh, tenk deg det. Tenk deg det der. Det er jo sånn at når jeg... Ah, daggerne, nå begynte jeg å bli nervøs her. Tenk deg det om jeg hadde truffet oppå der, ja. Altså, fordelen med at spillet har bugget seg sånn at han ikke klarer å skru av den der... Det er jo at jeg vet akkurat hvor den er til enhver tid, for jeg hører den jo. Hvorfor løper du etter meg nå? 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 Er det noe vits i å løpe etter meg nå? Hvorfor løper du etter meg nå? Kan du slutte å... Så nå har jeg mistet brandslukningsapparatet mitt igjen. Han har tatt fotoapparatet mitt, ikke det at jeg vet hva jeg skal bruke det til. Og jeg klarer jo ikke, det er ingenting som fungerer. Jeg klarer ikke å kaste ting på han sånn at han velver. Jeg tror jeg har klart å få han til å velve én gang når jeg har kastet noe på han. Det er ikke sånn som Jakobsen, altså jeg kastet ting på han og så ramlet han og mistet det han holdt i hånda. Sånn at jeg kan ta det tilbake. Neida, fordi her skal det ikke fungere på den måten. Og så står jeg her, og så kommer løperne etter meg igjen. Vet du hva? Vet du hva? Altså, det her er så jævla dårlig. Sorry, altså. Det er sånn. Vet du hva? Nå skal jeg bare kødde med han idioten her, da. Klatre opp, da. Sånn, hvordan funket det? Der, ja. Se på det. Nå skal jeg gjøre alt jeg kan for å ødelegge spillet. Nå skal jeg gjøre mitt ytterste for å få spillet til å krasje. Kom igjen. Ja, se, jeg traff den rett i huet, men skjer det noe? Nei. Nå løper vi inn. Og så løper vi opp her. Og så kommer han igjen med det der jævla brandslukningsapparatet sitt som han ikke klarer å skru av fordi han er en idiot. Fordi han ikke har vett i huet sitt. Jeg tar den. Kan jeg ikke ta stolen engang? Fader eller det? Skal du komme ut etter meg her også, eller? Bare sånn, for å gjøre alt sammen dritbra, liksom. Ja, jeg står 5 meter utenfor. 5 meter utenfor. Ja. 5 meter utenfor hans eiendom får jeg ikke lov til å stå. Får jeg lov til å stå her da? Her da? Hva er det du driver med? Ok, her også, ja. Her da? Her da får jeg lov til å stå her, eller? Kan jeg stå her da? Nei, der kunne jeg ikke stå, nei. Nei. Jeg tror grensa går på sånn 6-7 meter utenfor gjæret hans, ja. Der kan ikke jeg stå. Nei vel. Ok, der kommer du og... Deg har jeg ikke sett på lenge. Vi følger etter katten, vi. Men Krokesaten er jo ikke interessant lenger, så vi følger etter en jævla... Kattefan, hvor ble det da? Sånn, nå spillet klikker,
Og jeg klikker. Så laster vi inn en autosave som gjør at vi har både kamera og brannslukningsapparat igjen. Vet du hva? Vi legger kamera her. Og så legger vi brannslukningsapparat der. Hvor ble det? Hvor ble det brannslukningsapparatet nå? Hvor tok det veien? Jeg kastet det gjennom bilen, selvfølgelig gjorde jeg det. Hvorfor skulle ikke det være mulig, liksom, å kaste ting bare gjennom bilen på den måten der? Det hadde jeg ikke forventet fra et så fullstendig fantastisk ferdig og bra spill som det greiene her, altså. Nei. Igjen alfa-versjon, jeg vet det. I know. Så, kubein. Hvor hadde jeg vært hvis jeg var litt kubein? Får jeg lov til å stå her nå, da? Kan jeg stå her? Kan jeg stå her? Kan jeg stå her? Altså, nå vet den ikke at jeg er her, altså. Kan jeg stå her? Kan jeg stå rett bak det? Nei. Ja. Ikke kast ting på meg. Hei. Har jeg ikke noe som er interessant nå, eller? Ja, men her kan jeg stå vel? Nei. Kan ikke stå der. Kan jeg stå her, da? Nei, kan ikke stå der, nei. Mamma, hvis jeg står her, da, kan jeg stå her? Nei. Kan jeg stå her oppe av denne kommoden her, sånn? Kan jeg stå her? Jeg kan tydeligvis få stå her fordi at han reagerer ikke på at jeg står der. Nei. Men her kan ikke jeg stå. Her er det forbudt å stå. Ja da, jeg kan kaste tilbake på deg. Kan jeg stå her da? Kanskje jeg kan stå her? Nei. Jeg kan ikke stå her, nei. Nei. Kan jeg stå her? Er det greit for deg om jeg står her, for eksempel? Det hadde vært fint. Jeg har så lyst til å stå her, skjønner du, for denne jordflekken er noe av det beste og vakreste jeg har sett på jorda i hele livet mitt. Så hvis jeg kunne stå der, så... Vet du hva? Det spillet her gjør meg helt fullstendig gæren, skal jeg være helt ærlig. Så nå tar jeg en runde og ser om jeg finner et kubein. Hvis ikke jeg finner et kubein, så tror jeg ikke jeg gidder å spille det spillet her igjen før det er ferdig, rett og slett. Jeg vet at det er andre som har funnet kubein, altså. Jeg har til og med sett bilder der hvor den står med kubein og river av planker og sånn. Men jeg finner ikke kubein. Og jeg vet ikke hvorfor. Fordi jeg skal ikke finne det, sikkert. Det er ikke meningen. Fordi det er meningen at jeg skal løpe rundt så lenge som mulig og lage så mange videoer som mulig, sånn at jeg bare kan spy ut Hello Neighbor-videoer, siden det er sånn stort sett det eneste folk gidder å se på den kanalen her, sånn. Neida. Men jo da, litt. Neida, vi skal nok finne ut av det, tenker jeg. Det er nok... Ja, jeg kunne ikke stå der heller, nei. Oi, det var bra tatt imot. Hæ? Det var bare rett. Oi, pol kalte vi det på barneskolen. Ja, ja. Hvor er det kan være at det ligger et kubein enda? Kan det være opp... Jeg har lyst til å komme opp i en av de der. Men hvis jeg går opp dit, så kommer jo han etter meg. Og da blir han sur. Og nå hører jeg den ikke lenger, for nå har han jo ikke et brannslukningsapparat i hånda som han spyr ut skum med hele tiden heller. Men, vet du hva, vi prøver nå igjen. Nå har vi lastet inn, nå er det kanskje ting har ikke blitt like bøgget nå. Kan vi håpe? Kanskje ting ikke er like kødda til nå. Så det kan hende at vi har en sjanse til å komme oss opp hit. Så hvis vi klarer å komme oss opp dit i første omgang, tenker jeg kanskje at det skal være nok. Men jeg klarer ikke det, fordi jeg setter meg fast i treet. Selvfølgelig setter jeg meg fast i treet, og så kommer han igjen, gjør det ikke det? Ja da, jo da. Dette her er så fint, jeg liker det spillet her så godt, jeg. Men jeg synes det er så lett. Og så skal vi den veien. Hvorfor skal vi den veien? Jeg vet at det er sånn at hvis jeg holder den der... Hvis jeg bruker den for lenge, så begynner liksom den slangen å fyke hit og dit og sende meg i alle himmelretninger, men... Hvor ble det jævla brannslukningsapparatet nå? I'm okay. Hvor er det her nå? Ja, gå vekk. Vær så snill, bare gå vekk. Jeg har mistet dette da. Kan du... Der borte ligger det, tror jeg. For der er det kråker. Der, ja. Så fint. Takk skal du ha. Det var hyggelig gjort av deg, du. Vi prøver en gang til. En siste... Åja, nå skjønner jeg. Det går ikke an å komme seg opp dit, fordi det er en sånn usynlig vegg her. Ah, hvorfor sa du ikke det før, da? Hvorfor sa du ikke det før? Er det så vanskelig å si det før? Ok, men da kan vi jo... Tok... Han... Han tok det faen meg igjen da.
Ok, vet du hva? Jeg gidder ikke mer. Men, ja, ok, vi får se om kanskje en 3, 4, 10, 20 oppdateringer. Kanskje når spillet kommer ut i beta-versjon, jeg vet ikke, da kanskje jeg kommer til å fortsette på det. Fordi sånn som det er nå, så gidder jeg ikke mer. Men uansett, takk for at du så på den der katastrofe-fanskapet av en video som det greiene her viste seg å bli til slutt. Husk på at jeg også spiller andre spill enn Alone Neighbor, så hvis du er interessert i å se noe annet, så har jeg 100 pluss, altså jeg sikkert nærmer meg 150 forskjellige spill på den kanalen også. Det finnes mer enn dette spillet her i verden, så sjekk det ut hvis du vil. Ikke gjør det hvis ikke du vil. Men, ja, ja. Anyways, ha det bra.